P13. Dette er P13. Dette er NRK P13. Radioresepsjonen P13. Radioresepsjon NRK P13. Det var ferdig, gitt. Juhu! 1990s. Du vær så snill å ta mikrofonen din inntil munnen før. Altså, du har, du kommer på jobb klokka ni, ja, litt før ni. Ja, og klokka 11:06:34, ja. Da velger du å dra ned det mikrofonstativet. Det er alt for sent. Ja. Ja. Så vi skal alle si ha den der oppe. Ja, vi kan gjøre det alle sammen. Hjertelig velkommen til radioresepsjonen her på NRK P13. Juhu! Stemning slår i taket. Super tirsdag! Nei, det er ikke askeonsdag. Beklager at jeg ødela rytmen i starten, men jeg må... Sånn. Det var ikke din skyld, Tore. Det var ikke din skyld. Jeg bare klager på det groveste. Ja. Var det bra med deg, Bjørte, ellers? Ja, men jeg har bortsett snakket... Bortsett fra den enorme tekniske svikten i begynnelsen av sendingen. Bortsett fra det så går det ganske bra. Jeg bare merker vi har ikke snakket nok på kontoret i dag til at jeg har fått rensket stemmen min skikkelig. Jeg skal være ærlig og fortelle grunnen til at jeg ikke har snakket så mye på kontoret i dag. Det er fordi jeg rett og slett har laget et innslag, en sketsj. Wow! Ja. Så utrolig gøy, da. Ja, som skal spilles av i sendingen, og det handler om at jeg later som om jeg er en altså manageren til radioresepsjonen, ja. Og så later jeg som jeg ringer til deg, Tore, og ber deg om å være med på forskjellige sånne eventer og sånn. Og så later du ikke som du ringer til han, du ringer jo faktisk til han. Ja. Trenger ikke forklare det til meg, for jeg var jo med på sketsjen. Jeg sier det til lytteren. Ja. Og så klipper vi det litt sammen, og så tror vi at det blir litt gøy. Ja. Og så har vi liksom et innslag i sendingen, og vi fyller litt sendetid, og så kan folk kanskje etter hvert bli liksom glad i, da, i han Jack Maurseth, og han ringer han manageren igjen. Ja, det er litt morsomt det. Ja. Kanskje. Jeg vet ikke hvor gøy det er. Vi har ikke hatt noe service på det, men... Jeg tror det er ganske gøy. Jeg tror det er all right. Det dumme med det er at du nå har ødelagt universet for de som har trodd at det faktisk var en ekte Maurseth. Ja, fader altså. Men tror du ikke du nesten i grenseland i hvert fall må ha en mental diagnose for i hele tatt kunne kjøpe dette Maurseth-universet? Jo, det kan veldig godt være. Ja, jeg er ikke sikker, altså, men jeg vil spørre deg, fordi du har litt peiling på det. For når jeg ser enten av Oslo-losen, så vet jeg jo at det er Harald Eia som tapper seg en bart og en gråaktig parrykk. Ja, men akkurat Harald Eia og barter, det er faktisk noe som ikke matcher helt. For det virker veldig ofte som han ikke tar barten skikkelig på seg. Han slurver rett og slett med limen under barten. Ja, nettopp. Ellers så gjør han det bevisst. Ja, kanskje muligens. Eller når jeg ser ubåtkapteinen til Harald Sten, så... Men det er ekte bart. Ja, det er ekte bart, men det er ikke en ekte ubåtkaptein. Jeg tror ikke Harald Sten kunne styrt en ubåt gjennom Nordsjøen, for eksempel. Nei, men da jeg hørte sketsjen med ubåtkapteinen på LP, da jeg var liten, for vi hadde den på LP, så var det også... Hadde du ubåtkaptein på LP da du var liten? Vi hadde Harald Heide Sten junior LP med forskjellige sketsjer på. Er det kult for deg som samler på LP-plater nå, bare LP-salget? Godt i været nå. Ja, det er jo en sjelden plate. Så rock'n'rolls for 10 000 kroner nå. Nei, der er det også et bilde av da denne TV-varianten av ubåtkapteinen, så jeg går ut fra at jeg egentlig bare var på TV, men så har du laget en LP av det, ja. Og da trodde jeg i hvert fall ganske lenge at det var en ekte ubåtkaptein, bare at det var helt spinnvilt. Ja, riktig, var det en LP hvor det var bildet av flere av karakterene til Harald Heide Steen. Det er helt riktig, det så ut som en tegneserie nesten med alle karakterene. Hvorfor perler meg dere det? For det er en sjelden kjempegøy plate. Er det en sjelden kjempegøy plate? Ja, den er både sjelden og den er kjempegøy. Jeg tror han kom ut med flere plater. Du hadde den du også? Ja, så sjelden kan det ikke være. En kamerat av meg hadde den plate, og vi hørte masse på den. Yes. Lars Tore het han. Jeg hadde en del LP-plater, ikke en del, men ikke sånn der. Jeg hadde 5000 LP-er i sin tid. Har du glitter i skjegg og lager egen IPA, eller? Nei, det har jeg ikke, men jeg hadde kanskje 12 LP-er. LP-plater da, ja. Og så kastet jeg liksom de som er helt sånn åpenbare man skal kaste. Top of the Pops, ja. Som du arvet av mamma og pappa. Ja, riktig, og så bevarte jeg da Primaveras Brakara og den andre, den Olavs Menn eller noe sånt, og Jukke Valentinerne-platene, og så kastet jeg Primavera-platene, og til slutt så kastet jeg Jukke-platene også. Men det er jo bare synd det her, altså. Jeg har jo gått helt digitalt, jeg vet du. Ja, det er det. Ja. Ok, velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer og transpersoner i alle aldre. Vi skal holde på frem til klokka blir ett i dag, som vanlig, og vi kan love to lettbeinte timer i gode vennerslag, og vi skal blant annet ha denne sketsjen, som jeg innrømmer at det er en sketsj, med manageren vår, Jack Maurseth. Vi skal også ha Aktualitetsmagasinet. Ja, mann! Det er veldig gøy! Og som kronen på verket eller prikken over i'en, så skal vi også ha
tøti-spørsmål. Ja, tøti-spørsmål! Tøti-spørsmål, og det er jeg som skal lede tøti i dag. Som om det egentlig spiller noen rolle, hvem som leder det. Det der, det synes jeg, det der forstår, altså det er mye lytteren ikke forstår, men en av de tingene lytteren forstår, er at det ikke automatisk er veldig lett å ha 30 spørsmål. Men hvis, hvis lytteren tenker seg litt om, hvor vanskelig kan det være å være programleder for 30 spørsmål? Eller 20 spørsmål? Jeg synes du undergraver vår egen virksomhet. For, ja, det synes jeg, ja. Hva skal vi si når Charlie Halvorsen sier dere må komme på et møte, jeg må snakke med dere om noe, og da vil vi har ikke lyst til å gå på det møtet, da er vi nødt til å si beklager, vi kan ikke komme på det møtet, for vi må jobbe med 30 questions. Tore må blant annet utvikle dagens utgave av 30 spørsmål. Ja, men altså, så består av å motta et postkort eller eller finne på et ord selv. Men hva tror du, hvordan tror du Trond-Viggo Torgersen føler det nå når han sitter og hører på dette? Han føler det ikke bra. Nei, han føler at hele, altså, hele, arbeids, hele jobben hans er på en måte blottlagt, altså, ja, for han, han jobber ikke med det. Og han har jo bare 20 spørsmål. Han kommer i studio, tar med mange postkort. Nei, det blir for grovt. Nei, det er for vanskelig. Nei, det har vi hatt før. Ja. Yes, den kan vi ta. Ja, neglisjé, det er morsomt. Ja. Neglisjé, neglisjé. Og så begynner Sille og Birman og Helene Nilsson. Spiller ingen rolle! Spiller ingen rolle, det er et eksempel. Spiller ingen rolle, det er et eksempel. Det er fra Silkerike, ja. Fra Silkerik. Det kan være bomullsneglisjé, men jeg da. Men det er mattemannsneglisjé, altså. Ja. Men vi, så, sånn er det, jeg har avslørt det. Men det er riktig, Tore, du skal lede det i dag. Det er helt riktig. Og takk for at du har forberedt deg. Vet du hva, hvilket ord det er? Jeg har forberedt meg veldig godt. Ja. Jeg har i tillegg laget en ny versjon av vignetten. Ikke sant? Vi har jo vært litt bakpå, fordi vi skiftet jo studio her for noen måneder tilbake, og det har jeg da endret i vignetten. Ja, fint. Altså til K88. Fra K87. Ja, til 88. Ja, fint, fint, fint. Ja, 87. Nå mer enn det skjer i hvert fall ikke i dag. Er det 88 studioer i NRK, eller mer? Ja, det har vi snakket om før, og jeg mener at det er det. Jeg tror jo, for jeg tror distriktskontorene er regnet med, kanskje. Hvorfor har ikke distriktskontorene ikke regnet med? Distriktskontorene regnet med? Ja, men det tror ikke det er 88 studioer bare på her på Marienlyst. Har du tenkt på det når det, ser, når det plutselig er sånn, sånn jordskred eller noe sånt på Vestlandet eller Nordvestlandet, og så er det, det er alltid en ny, altså det er en ny reporter. Hvorfor er det aldri den samme? Nina Oving i Dagsrevyen. Ja, og hvordan går det med jordskredet der på Nordvestlandet? Ja, her på Nordvestlandet er det faktisk fortsatt dårlig vær, og vi vet ikke hva andre kommer til det. Så det er det som altså, har rare klær, ser rar ut. For dere i distriktskontorene, dette er en beskjed spesielt til dere, dere må være klare på alerten. Dere kan ikke være bustet på hår og ha fem dager skjegg. Dere må ustabile geologiske forhold. Plutselig er det et jordskred, eller et snøskred i ditt distrikt, og da må du rapportere på riksdekkende fjernsyn. Ja, men du kan ikke sitte velfrisert der jeg, hver dag hele året. Jo, du kan sitte velfrisert hver dag. I tilfelle det kommer et jordskred. Yes, det må du. Rett ut, ferdig sminket. Hvis du lever i Gudbrandsdal eller på Vestlandet, hvor det er usikre meteorologiske og geologiske forhold, da skal du alltid være ferdig flidd. NRK-jakka skal henge nyrenset i gangen, og du har klart å løpe uten mikrofonen. Men jeg må bare si at jeg synes det er mange av de vestlandsreporterne og nordlandsreporterne også, som er drita flinke, som vi tenker. Hvorfor jobber de bare distrikt? De burde fordi det er kjent, for det er digg. Ja, sikkert. Det er noen som ikke er så flinke også. Ja, men det er der i en verden. Jeg nevner ikke en navn. Nei, nei. Jeg har sett distriktsreportere som ikke er så flinke, og så har jeg sett distriktsreportere som er kjempeflinke. Men jeg synes det med distriktsjournalister synes jeg er mindre alarmerende enn distriktspolitimenn. For eksempel lensmann i Raffaldalen kommune. Jeg, herregud, hva vet. Ja, jeg føler ikke bra på situasjonen. Han har kanskje riktig nok gått på politihøyskolen i Bodø eller i Oslo, men han har ikke sett mye skitt. Nei, han har ikke sett mye skitt. Han er ikke battle-hardened, som jeg vil frem til. Nei, han har ikke skutt folk på Grønland. Nei. Og plutselig så er det noen som forskanser seg i Knutvikedalen, og så må han da ut med pistol og etterforske. Nei, det der går ikke bra. Men jeg må bare finne revolveren min. Ja. Men det er rart at det er de største nissene i NRK sitt i glasshus og snakker ned. For vi er jo de tre største nissene. Ja. Og snakker om distriktsnissene. Jeg, sånn, jeg har vært så frykt av det at hvis jeg for eksempel befinner meg et sted hvor det ikke er noen distriktskontor da, og det er bare jeg som er fra NRK på et Knutvik da, ikke sant? Så er det plutselig vært en eksplosjon terror angrep på Knutvik, og så er jeg den eneste som er der, og plutselig så er det en kameramann der, så ja, Steiner, du skal direkte på Dagsrevyen. Jeg hadde ikke klart det. Tror du det er sånn der? Hva da? At du må ta den jobben. Ja, men jeg kan jo bare sende over Skype, ikke sant, på telefonen. Ja. Men du sier at vi sitter i glasshus, vi må egentlig gå videre. Nisser som sitter i glasshus. Det er ikke noe farlig å sitte i glasshus, det er når du begynner å kaste stein at det begynner å bli farlig. Det er sant. Så vi sitter her helt trygt og fint, vi. Ja, det er sant. Ok,
Jeg tror vi er i gang med sendingen. Ja, det føles litt sånn. Rødlyset på, vi har begynt sendingen. Velkommen til oss. Send oss gjerne en sak til Aktualitetsmagasinet rr@nrk.no. Dette her er Chairlift og Kaching, og vi begynte med You Made Me Like It med 1990s. Men dette er Chairlift. P13. Dette er Radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Ja, det var Chairlift det, med Chiching her i RR på NRK P13. Og vi sitter her og snakker om løst og fast. Ja. Jeg kan bare si at apropos Chairlift, så har jeg begynt å bruke det mer etter at jeg fikk barn. Altså ikke Chairlift, sånn som inn i handicap-biler, men Chairlift på Gardermoen blant annet, på den første restauranten du kommer til på venstre hånd etter tax-free. Altså på ankomst eller avgang? Avgang, utenland. Ja, altså første restaurant du kommer til. Du går ut av tax-free, og så er det sånn noe salmon-utsalg på venstre side. Og så kommer det et sted hvor det er liksom mange forskjellige restauranter i en, og så er det også spiseplass på, i andre etasje på venstre side, før den burgerrestauranten, den irske. Og der oppe, det er en chairlift, en rullestolheis opp der. Og den følte jeg at det jeg hadde all rett til å bruke etter at jeg selv fikk barn. Ja. Og etter det så har jeg fått brukt veldig mange chairlifter rundt omkring, bare på kjøpesenteret i Horten og på Gardermoen. Men er det chairlift? Er det de som er heiser som er sånn gjennomsiktige, sånn glassheiser? Ja, og det som er glassheiser, så er det også de heisene som fungerer sånn som jeg vil at heiser skal fungere, den beveger seg så lenge jeg har hånda på knappen. Oi, du holder den inne til hvert i topps. Vil du at alle heiser skal fungere på den måten? Ikke i Empire State Building, for der synes jeg det blir for... Eller Twin Towers. Uansett veldig høye bygninger, helt uavhengig av hvordan det har gått med de, så synes jeg det er for slitsomt. Men akkurat her, for det er alltid bare en etasje, det er for å komme seg opp en avsats. Men kan du stoppe midt inne og være der litt? Ja, kan være der. Men kan de andre som står nede da bestille den til seg igjen, og så dra den ned igjen? Ja, det er litt usikker på hvordan det der fungerer. Men hva har dere opplevd i løpet av siste døgnet, gutter? Ikke mye. Nei. Veldig lite, egentlig. Så... Topp, det er liksom det ypperste som har skjedd der. Ja, jeg har begynt. Ja? Jeg har begynt. Så han fikk stafettpinnen nå? Ja. Det ypperste som har skjedd, eller det mest sånn... Hva betyr det egentlig? Nei, høydepunktet var vel at jeg så brille i går. Oi, ja, det må jeg si. Ja, for det som egentlig skjedde i går er at... Var det så mye kjedelig på NRK-kanalen at du måtte gå på kommersiell? Nei, jeg så på Broen også. Det var egentlig en ganske rolig, stille kveld, akkompagnert av min samboers skinkepai. Så det var... Hva? Og da mente middag. Hun rev deg mens du så på... Tore. Antydningens kunst. For eksempel si min forlovedes skinkepai, så kan man si hvis det er lov å si. Så antyder man, eller så re hun deg. Det er ikke sånn vi gjør det. Vi må ha litt fingerspitzgefühl. Jeg er så på linje med deg da, Steinar. Du er en kunstner. Det var godt sagt. Ja, takk. Men det var da middagen som var skinkepai. Ja, riktig. Så du spiste skinkepai. Hvis det er greit å si. Tore. Nei. Du må nesten gå på gangen for det der. Det der er ikke lov. Det der er det samme som når Lisa Tønne skal reklamere for Tusvik og Tønne, så tar hun fingrene fra hverandre, og så lader det er ikke lov i noe medium. Jeg slutta å følge Lisa Tønne på Instagram på grunn av det. Ikke lag sånn, jeg later som jeg slikker meg mellom fingrene. Det er ikke lov. Nei, den var såpass fast for meg at jeg slapp å sluppe den i meg. Nå er du god, Bjørte. Takk skal du ha. Men det var fuktig, og det var lur. Hvis ikke dere gjør det, da tar jeg meg pause da. Ok, sorry, jeg er ferdig nå. Ikke da pause, jeg er ferdig. Du spiste skinkepai? Ja, det var middagen i går. Men fantastisk salat til. Hvis det er lov å si. Ja. Jeg foretrykker når man har litt mindre salat. Men... Ikke helt salatfritt, Tore. Nei, litt antydning til salat. Ja, brasiliansk salat. Ja, eller en romano, en liten romano. Jeg vet ikke om jeg klarer å ha sendingen der. Nei, jeg føler meg litt ute i dag. Du så på broen, du så på brille og spiste skinkepai. Det som skjedde var at brille ble på en måte et kompromiss da, fordi at jeg ligger en episode foran min samboer, og så ville jeg at hun skulle... Av broen. Ja. Så ville jeg at hun skulle se seg opp på broen, hvis det heter det. Hva heter det? Og så ble jeg litt sånn irritert for at hun har så lite initiativ til å se tv-serier helt alene. Hun vil gjerne se det sammen med meg. Jeg vil også gjerne se tv-serier sammen med henne, men jeg liker også godt å se tv-serier helt alene. Ja. Så jeg sier, nå må du se deg opp på broen.
Sånn at det som skjedde var bare at da ble Brille et kompromis da. Ja. Som var kjempegøy, og du var med, Steinar. Juhu! Og det var den der Big, er det Big Five, han heter, den ja. Der psykologitesten ja, ja, ja. Som er tatt på dere to. Og der snakket dere masse om dem. Så det var en veldig gøy episode av Brille. Brille er alltid veldig gøy, men det var kjempegøy også. Har du noen tenkt over at du svelger så lenge at du mister rytmen i talestrømmen din? Nei, det, jeg vet at jeg tror. I går så var jeg sammen med min samboer som jeg spiste skinkepai sammen med. Det er handicap, rett og slett. Ja, det er handicap. Altså, det er en vanlig dag i Bjarte Kjøstheims liv. Ja, det var en helt vanlig rolig dag. Ja. Vil du ta over stafettpinnen, Tore? Det kan jeg godt gjøre. I går så... jeg hadde godt grep om den i går, for å si det sånn. Neida. Jeg er ikke det, den jeg pleier å være i dag. Jeg har fått betalt fra et pornoblad for å gjøre sendingen mer revolvet. Kriminaljournalen sponsorer deg, Tore. Nei, i går så var jeg på treningsrommet her på NRK og brukte tredimensional mølle. Nei, kan ikke prøve å snakke til at som noen ganger er, altså, er noen som aldri hørte på radioresepsjonen før. Act your age, ikke si tredimensional mølle, for det er ikke noe morsomt, det er ikke noe dobbeltbetydning. Det er tredimensional, det er det som jeg synes jeg er et artig med den. Ja, det er den jo faktisk. Ja, det er jo trede, som er ordet jeg bruker veldig sjelden. Det er bare sånn, skal jeg bi litt her, eller skal jeg gå videre? Ja. Greit, ja. Så du var på den tredje mølla. Ja, det var ikke så viktig, men i hvert fall så ble det en dag i velværets tegn, da, for jeg fikk jo dusjet og vasket meg skikkelig. Riktig nok hadde jeg ikke med meg egen... Også på skjenkepoen, sier. Ja, det måtte vaskes den også. Men i går så hadde jeg ikke med meg min egen... Men dusjer du ikke på morgenen når du trener? Nei, noen ganger så er jeg forutseende, fordi jeg vet at jeg skal trene, da dropper jeg den morgendusjen, ellers så blir huden min så tørr. Ja. Gjør den det. Men i går så hadde jeg glemt å ta med meg fuktighetskrem, som jeg skulle vaske meg, tørke meg, smøre meg i fjeset med etter trening, og det gjorde at fjeset mitt ble kjempestift. Men da jeg kom hjem, så fortsatte jeg denne velvære ettermiddagen ved å gjøre noe. Hva er det nå? Det er så utrolig ilands fyr. Men faen, jeg er bor i Irland, et av de mest behagelige Irlandene å bo i hele verden. Ja, faktisk. Og det er jo dette denne spalten går ut på. Altså, man må si hva man har opplevd. Det største problemet i vårt land, Steinar, akkurat nå, er at Hege Storhaug ligger an til å få årets navnprisen i VG. Ja. Da kan jeg snakke om min velvære ettermiddag. Ja. Og det kan være interessante nyheter. Kanskje enda mer interessant enn Storhaug-nyheter. Smører du deg hele året, eller smører du deg mer nå på vinterstid? Jeg smører meg helt likt hele året. Helt likt, ja. Jeg smører på samme måte. Men jeg hadde premiere på en velværeopplevelse, og det var å nappe øynbrynene mellom monobrynene. Ja, det er ganske mye hår der når man ser etter og har ordentlig godt lys. Ja, men du, så lenge, for jeg har også litt hår mellom der, men det er... Selvfølgelig, Steinar, har du det. Snikskrytt. Men det er så fjonet at det syns liksom ikke når jeg speiler meg. Altså, når jeg bruker sånn der speil som er sånn nærmespeil. Ja, hva slags speil? Er det jo for ingen som snakker om det i media? Det er sånn talg, altså hudormspeil, sånn skal du sjekke at du har hudorm. Hvis jeg skal bestille det på nettet, så er det det jeg søker på. Nei, men hvis du søker på hudormspeil, så vil det komme på et av de øverste søkene. Jeg synes det er så rart at det speilet har gått helt ukommentert. Det er kolonnekjøring over Riksvei 200. Skal vi gå rett til låt, eller? Nei, vi må bli ferdig. Nei, jeg sier bare at det har vært tiet ihjel av disse hudormspeilene, at det har ikke vært noe snakk om de, og jeg kommer for eksempel på fest hjemme hos noen på Holmlia, så sier jeg sånn, hva i helvete er det speilet der? Hvor jeg blir så enormt stor. Så blir man stående og speile seg litt, for det er litt sånn spennende. Ja, det er helt enig. Jeg ser meg selv. Litt brisen og, ja. Ja, det var veldig vanlig på varme bad på Holmlia når man var på fest, men jeg har det ikke selv, for jeg vet ikke hva jeg skal be om, jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke til, jeg klarer å se hudormen. Men du vet at det er sånn du vender speilet, så er det vanlig på andre siden. Vender andre speilet til. Måsa-dotten. Ja, du vipper, så er det vanlig speil på andre siden. Er det 14 år eller sett? Du vet ikke hva det heter engang. Var du hva det heter da? Nei, men jeg vet at du funnet å dukke opp på de øverste søkene hvis du søkt på hudorm og speil, og nærme speil. Jeg tror det er barberspeil eller sminkespeil eller noe sånt. Ok, fint. Men har du lagt merke til hvor vondt det er når du drar ut i hårene mellom nesen? Hei, jeg synes ikke det er vondt i det hele tatt. Er det sant? Det er ikke nesen. Nei, jeg mente mellom øynbrynene. Nei, jeg synes ikke det er vondt. Er du redd for når du kutter ørehårene, at hårene skal ramle inn i øret, og så ledes gjør at du får dårligere hørsel? Nei, jeg pleier å bruke høvelen på de hårene der. Ja, men du bruker vel noe inni øret? Vet du hva? Det er nesten noen ting, tenker jeg. Kan vi bare ta under låta? Ja, det er sant. Okay. Jeg var, sånn som å rette på mikrofonstativ. Ja, for eksempel. Jeg var, hvis du skal ta meg da. Ja, selvfølgelig. Men det er en skikkelig ilandsgreie, at det er noe skikkelig viktig. Ja, det er litt ilandsgreie, absolutt. Jeg var og spilte inn deler av Kung Fu Panda-stemme. Åh, det er jo fint. Det var kjempegøy. Er du pandaen selv?
Tigress! Sånn gjør det. Det er veldig gøy jobb. Litt slitsomt da. Og så spiste jeg pinnekjøtt fra Fjordland. For å få en smak av jul, uten at jeg liksom gadd å legge inn noe jobb i det. Har du fått pinnekjøtt fra Fjordland også? Ja. Hvor mange pinnekjøtt er det i en pose? Det er to pinnekjøtt og en sånn her pølse, og så 3-4 poteter, og sånn kålrabistappe. Hvor mange pakker kjøpte du? Jeg kjøpte to, men kona skal også ha en da. Ja, men spiste kona den, eller var det du som spiste? Jeg tok pølsene, og så... Hva pølser da vi? Ja, det var sånne små sånne salte pølser. Ja, sånn, ja. Ja. Så jeg tok begge pølsene, så jeg ble litt... Hvor mange prosent av posen nummer to følte du at du spiste? Nei, maks 17-18 prosent av posen nummer to. Så jeg fikk 17-18 prosent mer da. Ok, vet du hva? Vi takker for oppmerksomheten. Send oss aktualitet. Vi skal høre Audrey Horn. Dette her er Out of the City. Radioresepsjon. NRK P13. Den er jo ganske fin, den sangen her da, fra Amy Mann, Save Me, fra soundtracket til Magnolia, som fortsatt vel står ut som en relativt bra film. Jeg synes det var ganske kjedelig. Bare så jeg synes allerede første gangen, jeg følte at det var første gangen jeg hørte noen filmanmeldere eller andre forstå seg på det, si sånn, det er på en måte flere historier som flettes inn i en historie! Og så plutselig så kom det et skred av filmer hvor det var mange små historier som flettes inn i en historie. Blant annet den Crash-filmen. Crash-filmen og Upper Dog av Sarah Jonsson. Også flere historier som flettes inn i en... Men det som er problemet med Upper Dog er at den klarer ikke å flette inn i en historie. Så det blir bare mange forskjellige historier. Så da kan ikke den være et eksempel på filmer som der flere historier flettes sammen. Dessverre. Men jeg vil jo si at det var en av de første filmene jeg så som var sånn flere historier som flettes sammen. Men så jeg den Shortcuts etterpå, og da skjønte jeg at den kom før da. Det var flere historier som flettes sammen. Men er ikke de fleste filmer flere, altså i hvert fall to historier som flettes sammen? Ja, det er vel i hvert fall en historie. Hvis du tenker på The Big Lebowski da, som får ta det som eksempel, siden Amy Mann spiller en bitteliten rolle i den nihilist-gjengen i The Big Lebowski, sammen med Peter Stormare og sånn, I fuck you up, we're nihilist, we believe in nothing! Så hun er hun som blir klippet tåa for å lure, for å presse da han virkelig Lebowski. Ja, men jeg vil jo si at Big Lebowski til nød kan være flettet sammen. Ja, for det er flere historier flettet sammen. Ja, men de vanligste filmene, altså Platoon er ikke en film hvor flere historier flettet sammen. Det er på en måte en historie som handler om den troppen. Ja, men det er litt, altså... Ikke si at Platoon er flettet sammen, en historie som er flettet sammen. Det er litt flettet sammen at Willem Dafoes karakter og Tom Berger. Nå blander du at karakterer flettet sammen og historier flettet sammen, for jeg føler ikke at det er flere historier i Platoon. Nei, det er vel bare det ene historie, så er du på flere... Er det flere tråder, eller flere folk som du følger i den historien? Men Hawaii, Oslo for eksempel, filmene hvor flere historier flettes sammen, ja. Jeg synes at Magnolia er veldig, veldig vellykka. Ja, den er en vakker film. Jeg synes det er ternekast 5, en kjempe start 5. Jeg mener at jeg er jo ganske greus med seksere når jeg først liker noe, så jeg gir den en solklar sekser. Jeg har sett den mange ganger, og kost meg med den. Jeg husker første gang jeg så den, så var det da på oppfordring fra dere, fordi dere var så henrykte, og jeg slet med å forstå Magnolia, rett og slett. Jeg synes det var sånn flotte symboler, men skjønte ingenting av det her. Regnere frosker, og så handler det vel om tilfeldighetenes spill, er det ikke det? Ja, det er absolutt. Og tilfellighetene spill, det går det jo på en måte ikke an å lage noe på. Men du kommer ikke bort fra at det er mange gode skuespillerprestasjoner i Magnolia. Blant annet Tom Cruise, som gjør en veldig morsom rolle der. Og også Philip Seymour Hoffman, som gjør en veldig fin karakter. Hun er litt pene, vet du. Julian Moore, ja. Er hun røde? Ja. Ja, det er kjempe mange og William H. Macy også. Ja, men det er sikkert mange gode skuespillerprestasjoner i mange kjedelige filmer uten at filmene trenger å bli så bra. Ja, det er det som er så rart. Når det er sånn Oscar-utdeling, så bare beste birolle går til en eller annen gjøk som har vært med i en dødskip film. Ja, det var en bra gjøk da. Eller sånn som var veldig, veldig flink. Fra gjøk til jakk, så skal vi snart høre denne sketsjen som jeg har laget. Jeg har skrevet manus. Regissert. Ja, på en måte regissert den. Ja, du har jo det. Ja, og så har vi spilt den inn sammen. Tror du jeg kan vinne pris for beste birolle for denne sketsjen i en radio awards eller noe sånt nå?
Nei, det vil overraske meg, for du er på en måte bare en støtterolle her. Men det er jo hele poenget med å få... Nei, men biroller? Nei, jeg mener at biroller er enkelstående skuespillerprestasjoner. Det er ikke bare de som er der sammen med hovedrolleinnehaveren. Det er ikke sånn. Det må da kunne være en birolle, det. Det er sånn som Jesus da, i The Big Lebowski. Ja. Han er jo en fantastisk birolle. Ja, ja. Men han har ikke hovedrollen, men der er det en egen historie. Hæ, så du mener at for eksempel Flea, han kan vel også vinne beste birolle for Big Lebowski? Ja, men det må vel være en viss større. Fli vinner over John Turturro i Big Lebowski. Ja, men drit i prestasjonen da. Men du mener at man bare kan være med i en scene? Kan man ikke være en gjennomgangsfigur? Ja, bare være med i en scene. Hæ? Ja. Nei, Bjarte, hjelp meg her. Mener du at det ikke... For Jesus er jo ikke viktig for den historien. Nei, men du mener ikke at han kan vinne pris for beste birolle? Mener du at John Turturro ikke kan vinne pris for beste birolle i Big Lebowski? Hvorfor ikke det? Hvis for eksempel da, altså, det vi frem til er, du mener at Steve Buscemi for eksempel ikke får lov til å vinne beste birolle, fordi han er med i flere scener. Nei, han kan også vinne. Å, ja, nettopp, ja. Men det er jo tross alt da Jeff Bridges som er hovedrollen. Ja, han kan ikke vinne birolle i den filmen. Nei, da! Vi er enige, vet du. Ja! Inn i skinnet er vi det. Ok, vi skal snart møte vår påståtte manager, Jack Mauseth. Ok, jeg kan bare... Da skal jeg høre musikk. Ta en pause. Ja. Og så kjører vi sketsjen her. Hvordan skal jeg nære deg, Grete? Introduserer du, da? Det skal vi se. Det er Nilsen med Don Martin og Tommy T. Ja, det ser riktig ut, ja. Radioresepsjonen. Med Steinar Sagen, Tore Sagen og Bjarte Kjøstheim. NRK P13. Radioresepsjonen, det er Tore. Tore. Hønken fra radioresepsjonen, tøffelhelten fra side av side på NRK 1, bordtennistalentet fra Holmlia. Det er Jack Mauseth fra ditt eget management, som ringer fra et regntungt Hønefoss Buskerud. Tjobing! Ja, hei til deg, Mauseth. Si tjobing, du, Tore. Tjobing. Bare en gang. Tjobing. Ja, takk som spør. Det går helt fenomenalt med meg. Jeg sitter jo lenka til denne elektriske rullestolen. Ja da, ser du. Ja da. Har ikke hatt noen framgang. Neida, jeg liker forbanna lam i begge beina. Du kan slenge tolvstjern med steikesiden ned, rett i fanget mitt, og jeg merker ikke før det begynner å lukte grillsesong, si! Jeg kjenner ingenting! Auda! Det er ikke noe vondt da, vet du. Jeg er så lam at det er godt av banen. Lam. Jeg er så lam at man skulle tro det nærmer seg påske, si! Ja, det har jeg ikke hørt før. Selvironi er veien til lykketoret, det har jeg alltid sagt. Selvironi er min scen. Jeg er så lam at man skulle tro det nærmer seg påske, si! Ja, nå har jeg hørt den, ja. Ja, du har hørt den, ja, men den er god, og ikke minst selvironisk. Selvironi er veien til lykke, det vet du, Tore. Ja, det sa du, vet du. Og det er min scen. Din scen. Det er min scen. Hva kan jeg gjøre for deg i dag, Jack? Spør ikke hva du kan gjøre for ditt management, men hva ditt management kan gjøre for deg. Vet du hva som sa det, Sagen? Gandhi. Nei, det var JFK. Ja, John Fitzgerald Kennedy. Niks, Jan Fredrik Karlsen, et forbilde for meg som manager på så mange måter. Også da han sang Mustang Sally på Allsang på grensen. Ikke akkurat da. Men drit en lang jegermarsj i det, Sagen Boy, for jeg har et oppdrag til deg og gutta fra Kalkutta i radioredaksjonen. Resepsjonen, ja. Riktig. Og det er rett og slett å stille opp på juletrefesten til Petter Stordalen på The Thief på Tjuvholmen. Han er invitert til gløgg og pepperkaker til Norges kjendis og finanselite og barna deres, og det er selvfølgelig temafest. Selvfølgelig. Og tema, det er... Jul, eller? Ja, det skulle man kanskje tro, siden det er juletrefest og det nærmer seg jul, men nei, det er lakk, lær og Fifty Shades of Grey tema, og dere tre gutta fra Kalkutta kommer inn på scenen i julenissedrakt og river av dere den drakta, og under har dere på dere sånne sado-kostymer i lakk og lær, ball i kjeften, sæler og stropper overalt, penisen i et skinnfutural, nagler, piske, håndjern, hele pakka, gummimaske med glidelåser foran deg, og dere blir hengt opp i taket i en sånn klatresæl og noe tau og noe greier, og så blir dere dyppet ned i et enormt kar med glovarm, flytende stearin mange ganger etter hverandre, opp og ned i karret, og så lager vi stearinlys av radioresepsjonen. Kubbelys og Seinar, da. Selvfølgelig. 30 laken til hver, ferdig snakket. Jøss, når er dette her, da? Shit. 2 sekunder, tror jeg. Slapp litt, jeg skal bare rulle bort det. Er det bare en lapp her borte? Faen, er det post-it-lappen, da? Helvetes hjemmehjelp, hva faen er det rotet borte? Der var det. Ikke legge på det, jeg kommer tilbake. December 15. Kan ikke. Fuck, shit, sap.
Nei, ikke noe stress det, Tore. Nå problemet, jeg ringer raske menn. De uansett første valg og enkle å ha med å gjøre, så takk for at du tok deg tid. No sweat og no hard feelings. Ja, kjempefint, Jack. Ok, god jul da. Hei, like måte. Radioresepsjon NRK P13. Det var den nydelige Kelly's sammen med en artist som valgte å kalle seg Too Short. Altså ikke short, men Too Short. Ja, for kort. Jeg skal si når jeg hører den. Det var bossy. Jeg var bossy, ja. Skal jeg si hva jeg føler når jeg hører denne sangen? Hva føler du? Jeg blir redd for kvinner når jeg hører denne sangen. Oh, ja. Jeg frykter kvinnen og kvinner. Matriarkatet jeg er redd for skal ta over hele verden. Jeg er mye reddere for det enn radikal islam, for eksempel. Akkurat når jeg hører denne sangen. Nei, det er du ikke. Akkurat når jeg hører denne sangen. Altså de tre minuttene, fem. Ja, det er ganske langt, 4.32 faktisk. Så da, i 4.32 så har du vært redd, mye reddere for kvinner enn for islamister. Jeg føler at de kommer mot meg, går med høyhæla sko, så har de armene i siden sånn her, og så later det som om jeg står på skuldrene, så børster de meg av. Ja, sånn hip-hop-gest, sånn Jay-Z. Ja. Jeg børster deg vekk, Tore. Ja. Du er bare en ubetydelig liten mann. Ja, en liten flue på skulderen. Ja. Jeg gjør det sånn at de holder hendene på hoftene, og så skyter de hofta hverandre, sånn, så slår deg med hoftene, altså gjør sånn, sånn. Ja, så, ja, det kjenner jeg ikke. Ja, men du skjønner. Jeg gjør sånn fuckerbevegelse. Ja, så er det du, Tore. Altså, tar liksom hofta og skyter hofta. Sånn, ja. Ja, det gjør det. Ja, hva slags bevegelse? Hva kaller du det? Ja. Det er en slags jukke. Jukkebevegelse. Ja, et sånn hardt jukke. Singeljukke, ja. Riktig, jeg skjønner at du frykter Kelly's da. Blir litt redd for kvinner du når du hører den sangen? Nei, ikke i det hele tatt. Jeg synes jeg vil heller bli styrt av masse kvinner. Hvorfor er du en islamister? Ja. Nei. Ok, vi kommer kanskje tilbake til dette i Aktualitetsmagasinet. Vi skal i hvert fall sette i gang med det nå. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Ja da, da er vi direkte inne fra desken her i radioresepsjonen. Det burde vært noe mer sånn tastelyder og ja. sånn her. Hei, sender du om den saken? Har du bildene til den Scanpics? Har du Scanpics-bildene til den? Jeg synes det kommer kritikk av denne jinglen så mange år. Ikke i jinglen, men at det burde vært med i rommet her nå. Et sorl, atmosfære, sorl. Ja. Ikke si sorl, folk skjønner ikke hva det betyr. Ja, men en slags atmosfære. Smelling i dører og sånn. Ja, ja, ja. Ikke sånn her. Ja. Faen! Redaktøren vil ikke ha den saken på i dag. Ah! Ja, men det blir sånn, det blir artig en gang, og så kan man ikke gjøre det flere ganger, for okay, det blir slik sånn for lytterne å høre på. Da kunne man like godt hatt det i forbindelse med 30 spørsmål, og så, ok, da kan vi masse spørsmål her, og så et postkort her, for å liksom blåse opp det, for den redaksjonen her er jo like liten i Akmag, dessverre, som den er i 30 spørsmål. Har du en sak, Bjørte? Spørsmål. Jeg har en fra Haya Kuse. Hei, Haya. Hei, Haya. Nettstedet NRK.no skriver at minst 13 000 personer lider av dataspillavhengighet. Oi, sånn. Hva tenker dere om de som bruker flere timer hver dag på å game? Har noen av resepsjonistene for eksempel blitt utsatt for slik avhengighet? Ja, altså, jeg synes det er litt sånn, jeg skjønner ikke hva som er kriteriene for å være dataspillavhengig, akkurat som jeg ikke skjønner kriteriene for å være onaniavhengig, noe man også bedriver veldig mye i de formative årene, pubertetsårene. Så jeg tenker sånn, har man, når er det fordi man har et problem, det går utover leksene og så videre? Er det sånn? Ja, det er jo, hvis det går utover leksene, så er det jo... Ja, det er onani, ja, men er det også, gjelder de samme kriteriene for... Men går onani egentlig utover leksene? Ja, altså, det er jo ikke sånn at du skal onanere ganske mye for at det skal redusere karakterene dine. Det må jeg Ja. Jeg tror ikke jeg har hatt liksom, altså et høyere snitt, altså et poeng høyere i snitt, hvis jeg ikke hadde onanert. Men det som jeg tror er forstyrrende her, og det som jeg tror vil være forstyrrende med leksene, med onani og med gaming, det er når du sitter og gjør leksene dine, og da ikke klarer å tenke på noe annet enn at du kunne tenkt deg onanert. Det er forstyrrende. For at, ok, du setter av noe tid, du mister noe tid, leksetid med at du onanerer, men så er greien at når du holder på å jobbe, så klarer du ikke å tenke på, du klarer ikke å fokusere på arbeidsoppgavene dine. Skal jeg si av noen av det deiligste som finnes her, Bjørte? Dette husker jeg fra da jeg var i midten av 10-årene. Bortsett fra onani og gaming? Det er bare en følelse dette her, det har ikke noe med tukling med seg selv eller gaming, men det har bare den der følelsen når du sitter med lekser, og du bestemmer inni hodet ditt for deg selv at du da skal, vet du hva, jeg skal gå og spille Amiga 500 i stedet for. Ja. Og den der overgående, du slipper da blyanten,
og snur deg bort til databordet og begynner å spille da et eller annet, altså et eller annet Amiga 500-spill, den følelsen der, Bjørte, er helt fantastisk. Ja, jeg tror også det er... Jeg skjønner. Jeg kan eller også snur deg, slipper pennen og foronanere, det er også en veldig god følelse. Ja, for jeg er ikke noen spesialist i forskning, men jeg lurer på om mye av disse tallene da, for de som er avhengig av gaming, at egentlig onani har sneket seg inn i den statistikken. At man sier at man gamer, men så er det egentlig onani. Ja, det kan være, og i tillegg så, som jeg jo har bekjent tidligere i Radioresepsjonen, så ble jeg ofte opphisset av å gjøre det dårlig i dataspill da jeg var yngre, i tenårene, at det var sånn, hvis nå ble min karakter ble skutt, mitt fotballlag tapte. Ja, du har brukt dine tre liv, liksom. Ja, så ble jeg ofte opphisset, seksuelt opphisset av det, og da gled det over i onani. Men kunne du da også komme hjem med dårlig karakterbok og bli opphisset av det? Tenkte jeg, det er, herregud, da begynner jeg... Nei, det kunne jeg faktisk ikke. Det er kun når jeg virtuelt gjør det dårlig at jeg blir seksuelt opphisset. Ja, okay. Ikke, altså, jeg kan jo bli seksuelt opphisset andre ting også, men akkurat i dette tilfellet. Nærmest, jeg kan tenke meg at vi har hatt sånn spillavhengighet. Jeg spiller jo litt... Du er en gamer, gjør du ikke det? Jeg vil ikke ha den karakteristikken. Hvorfor nærmest av oss? Nei, men det er ikke... Av oss er du det nærmeste. Åja, du er en onanist. Ja, absolutt. Ok, hvis du er onanist, så er jeg også det, gamer. Jeg var i hvert fall onanist. Nå er jeg, føler jeg ikke at det er noen god representant. Jeg er en seksualist nå. Du er jo en gamerstander, du er ikke noe vits. Det er jo langt ned på lista over hva jeg er. Først og fremst er jeg ektemann, så er jeg far, så er jeg programleder her i Radioresepsjonen, og så er jeg gamer, og så er jeg en matkonnoisseur. Men det er ikke du som definerer hvor på listen gamer. Mener du at jeg er gamer først og fremst? Nei, men ikke først og fremst, men gamer er på listen en gamer. Er ikke på lista til Bjørte og meg? Nei, altså hvis... Eldre spiller jo Angry Birds! Det er mye Angry Birds! Jo, da, men hvis en skulle være gamer i denne redaksjonen her... Ja, litt det samme som hvis det er en som ligner mest på Eli Nuriasetter og så videre. Ja, for det har du vært veldig opptatt av. Jeg føler at gamer er akkurat det samme. Ja, du er kanskje matkonnoisseur, ektemann og far høyere opp, men gamer står på lista, og det står ikke på lista til Bjørte. Det er akkurat som du på lista over årets navn i VG, så har Hege Storhaug mange stemmer av den. 34 000. Og du har 7. Så du er på den lista, så jeg skjønner at gamer er på min liste. Ja, men det er litt også tukling med statistikk, for Hege Storhaug ligger jo da langt, langt foran andreplassen, Mats Zuccarella Aasen, som bare har en 6-7 tusen stemmer. Ja. Så det der blir litt sånn litt tukling. Men jeg har kjent litt på disse følelsene, for jeg har fått splittet en ny mobiltelefon nå. Og den er det kjempegøy å holde på med. Smarttelefon er det, ja. Ja, det som skjer med den telefonen, jeg har merket det flere dager nå på rad, at jeg har holdt på så mye med den, og så legger jeg den fra meg, og så blir jeg rastløs, og så sier jeg, må holde på litt til med den mobilen. Det har gått utover leksene. Skal jeg anbefale deg et spill til mobilen som du kan spille? Ja! The Room 3 har kommet nå. Men hva med 1 og 2? Skal vi ikke prøve det? Jo, men jeg trodde du hadde spilt det. Nei, The Room er jo kjempegud. Det kommer til deg fra en ekte gamer. The Room. Men er det skyting? Nei. Det er sånn puslespill, liksom. Okay. Men har det gått så langt for deg, Bjørte, at smarttelefonbruken din faktisk har gått utover onanien? Ja, faktisk. Ja, faktisk, det har jeg. Det vil jeg si. Er det farlig? Ja, det er i hvert fall veldig trist. Som om det ikke var trist nok å onanere i stedet for å gjøre lekser, så er det enda tristere å glemme å onanere fordi man har så mye på smarttelefonen. Ja. Man glemmer ikke det, altså. Ja, nei, du glemmer ikke det. Ok, har vi på en måte svart... Ja, hva stilte lytteren spørsmål om egentlig? Om vi er gamer, om vi har problemer med det? Jeg har ikke noen problemer med det. Det var bare tak i en sak. Det var bare tak i en sak, jeg tror ikke. Jeg bare merker at med en gang man sier sånn der... Ja, jeg spiller Playstation, jeg spiller Fallout, siste Fallout-spillet. Så er det bare sånn... Men jeg har kontroll på det. Og med en gang du har sagt jeg har kontroll på det, så bare... Du har ikke kontroll på det. Nei, jeg skjønner. Fordi man er så vant til at man hører det i narkotikasammenheng, at en kompis sier til deg, jeg tar kokain, ikke at jeg har noen kompis som jeg vet driver med det, men sier sånn, ja, jeg tar kokain, men jeg har kontroll på det. Bare, nei, du har ikke kontroll på det. Å nei, så det bestemmer du, ja. Nei, ja, det er ofte sånn folk rundt som bare, nei, du har ikke, du driver med heroin, du har kontroll på det. Ja, det er litt irriterende det der. Ja, det er litt irriterende. Tenk meg som er heroin, jeg har full kontroll. Ja. Jeg tjener 8 millioner i året, for jeg jobber i et hedgefondforvalter. Ja, skal du ta fuck that bitch-saken, Tor? Kan ikke du gjøre det? Ja, jeg kan godt ta fuck that bitch. Det må vel, det er vel noe som ligger på forsiden av Dagbladet akkurat nå. Ja, det ligger også på The Times of India World. Ja, det skulle være manglet, for det er det måte det kommer fra, i hvert fall Asia da. Og det er Frans Due som har sendt inn en av mange henvendelser her i forbindelse med Fuck That Bitch. Og det er da altså vietnamsk-australske, og det er litt av en kombo, har jeg ikke hørt før. Det er jo ikke sånn rarere enn pakistansk-norske. Overhovedet ikke, men jeg har bare ikke hørt det før. Vietnamsk-australske Fuck That Bitch, eller PHUC,
mellomrom D-A-T, mellomrom B-I-C-H. Ja, så det er ikke noe, det er ikke fuck, det er ikke that, og det er ikke bitch. Det er, nei, men det er på en måte... Fuck that bitch! Det som jeg kaller for niggerspråk, da, eller som de selv kaller for niggerspråk, ja. Og jeg har ikke det... Altså, altså hiphopperne i USA. Hiphopperne i USA. Og tidligere. Så seg nødt til å poste et bilde av passet sitt på Facebook, etter at han gjentatte ganger fikk brukeren sin blokkert av nettstedet. Mm. Er det fordi jeg er asiat, spør han frustrert i posten. Posten. han skjønner det vel selv at han heter fuck that bitch? Nei, for det kan jo, altså, ja, det er litt rart i og med at han er vietnamsk-australsk, så skulle han vel skjønne at uttalen kan være, men det kan jo være uttalen er pifus dat bish. Og da er det jo vanskelig å forstå dette med fuck that bitch. Ja, men vi skjønte det med en gang vi så passet til fuck that bitch. Ja, men det er jo forsiden av Dagbladet, da vet du at det er en humorsak. Ja. Men, og... Og det er hans ekte navn, det er ikke noe han har laget til. Tror passet du på noe som... ligger jo ute her. Ja, men det gjør jo Thoresen, vær så god, sitt pass også. Ligger Thoresen, vær så god. Ligger Espen Thoresen, vær så god, takk skal du ha, vær så, ha det bra, sitt pass ute? Nei, det ligger ikke ute, men at det er, han har jo et pass. Ja, men det var jo ikke noe argument for at han ikke heter fuck that bitch, at Espen Thoresen, vær så god, sitt pass ligger ute. Nei, jeg lurte bare på... Tror du ikke på at han heter fuck that bitch? Jeg spør bare om det er liksom, er det hans opprinnelige utgangsnavn, eller om at han... Kanskje han har gifta seg bitch, da, kanskje? Ja, man, for eksempel, egentlig. Ja, så er han så hyggelig å ta deg etternavnet. Det er jo annerledes i Asia, det er jo sånn fornavn etternavn, byttegreier som jeg ikke forstår nå. Men jeg synes jo... Bitch that fuck. Ja, jeg synes jo at dette er jo... Jeg har jo lest en bok. Wow. Opp til flere, faktisk. Som handler om dette at folk som har medfødte problemer, som for eksempel at de lider av dysleksi, ja, eller at de har en eller annen vanskelighet i livet sitt, ofte klarer seg bedre enn andre, nettopp fordi de må jobbe hardere, og på den måten så har de lærer de seg en sterkere arbeidsdisciplin, noe som gjør at de lykkes mer i livet enn andre. Sånn som Erna Solberg. Ja, Erna Solberg, ja. Den heter, jeg tror den heter... Hun er mye bedre i Candy Crush på grunn av at hun har dysleksi. Ja, og så ble hun statsminister da, selv om det kanskje er litt sånn flaksisk. Ja, men er det så vanskelig da? Det er ikke flaksisk. Det er kjempevanskelig. Hvis du bare bestemmer deg når du er liten, jeg skal bli statsminister, så er det bare å starte ungdomsorganisasjon, så må jeg imponere litt der. Thomas Heltzer sa, du må jo gå på den der skolen i Bergen, den der handelshøyskolen. Ja, men alle har jo ikke gått på den handelshøyskolen i Bergen. Veldig mange. Ja, men Jens Stoltenberg har jo ikke gått på handelshøyskolen i Bergen. Har han ikke det? Nei, han har jo gått på Blindern. Nettopp. Okay, men hva var saken her da? Saken var at jeg tror at det som ikke tar livet av fuck that bitch gjør han bare sterkere, utenfor den litteraturen jeg har kommet over. Fordi hver gang han skal presentere seg i en forsamling, hvis han for eksempel skal begynne på en ny skole eller skal begynne en ny arbeidsplass, så bare dette her er fuck that bitch, og han skal begynne å jobbe på datasupport nå i neste uke. Ja, datasupport er fuck that bitch. Ja, og han kommer til å bli sjef i datasupport. Huden som blir tjukkere og tjukkere. Ja. Han kunne jo eventuelt bare presentere seg med fornavn eller bare etternavn, men det blir fuck. Ikke noe... Ja, nei, bitch og fuck, det hjelper ikke. Det hjelper ikke det hele tatt. Okay. Nei, jeg tror dette her, han kommer til å klare seg veldig bra i livet, og ikke være redd for å gi barna deres navn som kan minne om kjønnsorganer eller seksuelt samfunn. Nei, jeg er ikke helt enig med det i det rådet ditt. Og med balleklorin, for eksempel, han gikk jo kjempebra med karakter, da. Ja, men det gikk jo bra med karakteren, utenfor jeg har hørt. Faktisk. I det fiktive universet rundt den karakteren, så tror jeg det gikk bra. Ok, fra fuck that bitch til fuck that slutface. Dette her er slutface med angst. Radioresepsjon. NRK P13. Åja, så disse gratisprogrammene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Og vi hørte Slutface fra Stavanger med låta, ikke angst, men angst, må det være for de sanger på engelsk her. Breaking news, breaking news! Ja, det har kommet inn nå fra flere lyttere, og det merkelige er at de sender med en lenke til en sak i Dagbladet, som på forsiden akkurat nå har nyheten om fuck that bitch. Ja. Men så er det da en ny sak i Dagbladet, hvor det står, husker du fuck that bitch? Og i aller høyeste grad, det ligger på forsiden. Jeg husker du snakket på 3-4 minutter siden. Han holdt verden for narr senere. Nei! Og han angrer ikke. I en knapp uke har en person som nå har gitt seg til kjenne som Joe Carr holdt medieverden for nær. Joe motherfucker? Ja, ikke sant? Det skal man tro. Han har da photoshoppet dette passet hvor det står... Altså, hvor gøy er dette liksom? Vi har brukt litt tid på det her da. Ja, det er hvis vi har... Jeg føler meg bare lyset. Som jeg stolt meg ville sagt. Jeg synes det er helt forferdelig, og det er dårlig gjort. Det var for godt å være sant, rett og slett. Ja, det var egentlig det. Det er jo sikkert noen som heter fuck that bitch, tror du ikke det?
Ja. Det kan godt være, altså. Sikkert men, nok. Ja. Uff, nå ble jeg redd nedfor, jeg, altså. Ja. Jeg kan ta en annen sak i stedet. Kanskje Bjørte skal ta en? Ja, samme for meg. Ja, Bjørte skal ta en nå. Ja, men da tar jeg en som er litt deprimerende, selv om vi, når vi nå er der nede. Det kommer fra Bert. Hei, Bert. Bert. Hei, Bert. Jeg heter Sivert. Hva synes dere om at Tyrkia senket det russiske flyet nylig, og påfølgende overbevisning blant befolkningen om at 3. verdenskrig er i startfasen? Skal jeg si jo først jeg tenkte jeg så at Tyrkia skjøt ned det russiske flyet? Ja, hva var det først? Det var spennende. Ja. Nå synes jeg det er spennende. Tror du det derfor Tyrkia gjorde det? Nei, jeg tror ikke det er motivasjonen til Tyrkia, men det var spennende, for jeg også tenkte på 3. verdenskrig. Det var det første jeg tenkte på, ja. At dette her kommer til å få konsekvenser, og nå kommer Putin, altså president Putin, til å bli forbanna. Ja. Og det har han også blitt. Ja, med god grunn. Ja, med god grunn, ja. Det er som å bli dolket i ryggen, sa Putin. Men nå, ut fra hva jeg hørte på radioen i dag tidlig, så sa han, ja, det, greit, vi skal la det gå for denne gang, men det kom neste gang, så skyter vi tilbake. Ja. Men jeg skjønner ikke, er ikke de allierte i denne kampen? Nei, ikke det hele tatt. Og de er ikke det, nei. Men derfor jeg synes det var så innmari rart at han brukte ordet dolket i ryggen, ja. For det er ofte noe man bruker når man går på tur sammen med en god venn, og så viser det seg at vennen din ikke var venn likevel, stikker deg i ryggen. Ja, ja. Men dolk da. Disse kjemper jo på hver sin side, de kjemper jo, på opprørernes side, Tyrkia og NATO, mens Putin, han kjemper jo på Assad sin side. Ja, jo da, men, sånn, ja, men både NATO og jeg synes også, og hvis vi snakker om at jeg tenker også, hvis vi snakker om at det flyet var bare 4 kilometer innenfor Tyrkias grenser, så tenker jeg, det burde vise såpass stor sin. Fire, det er ganske langt i hvert fall å jogge. Ja, det er langt, ja, men i jagerflytid så er det bare sånn tre faktometer, liksom. Ja, jeg har gjort det mange ganger. Ja, ja. Mange ganger har jeg gjort det. Jeg ble litt ubåtkaptein igjen der, jeg, da, fordi at det, hvor lett er det å sette grensene når du er oppe i lufta? Man kan ikke se grunser rundt oppe i lufta, vet du. Nei, det er ikke så lett. Men jeg vil også... veldig bra. Ja, kult at du trakk meg med ubåtkaptein her, som vi også har snakket om. Tidligere har vært jagerflykoptein. Ja, jeg synes jo også at i det siste, etter karikaturtegningene i Charlie Hebdo og i Danmark, så har man jo lært at man skal tåle så mye krenkelse. Mm. Så det er rart at Tyrkia plutselig bare sånn, hæ, krenkelse er jo den nye valutaen. Ja. La dere krenke. Ja, ikke sant. Til og med luftrom synes jeg skal krenkes. Ja. Men det er, ja, men hva skal jeg si, det er jo, altså det kunne jo vært skudden i Sarajevo, dette her. Altså det var noen som nevnte det i en kommentar, at det er dette her, en tredje verdenskrigs skudden i Sarajevo. Ja. Men jeg håper de klarer å rydde opp i det. Hvor fort gikk det egentlig etter de skudden i Sarajevo og til første verdenskrig i brøttet? Var det sånn bare, ok, det var droppen! Nå begynner det! Var det så spent i verden? Nei, akkurat det. Var det noen nyhetssaker først, hvor de sa sånn, ja, jeg følte meg litt dolket i ryggen, dette her var ikke bra gjort, og så videre, og sånn klikket det fullstendig. Jeg føler det gikk litt tid. Ja, det gjorde det, nettopp. Så det, vi er fortsatt ikke sikre på at det ikke blir en tredje verdenskrig. Nei, så verden er dobbelt spent, akkurat som konfirmasjonsspent. Ja, men det er veldig flaks nå da, men selvfølgelig, altså hadde det ikke vært noe jagerfly, det hadde sikkert vært for IS, men det er flaks at vi har en felles fiende i IS nå. Ja, det er altså, Russland og NATO står sammen for å drepe disse jævlene. På en skala fra 1 til 10, hvor stort tror har du på at det blir en tredje verdenskrig ut av dette her? På ikke mer enn 2. Nei. Hva du har gjort det? Jeg ligger på en 2-er, jeg også. Å, du ligger på en 2-er, pessimisten selv? Ja. Du har 2-er? Jeg ligger vel på en 2-er, ja, faktisk. Ja, faktisk, ja. Du er litt redd for å feile også, hvis du skjønner. Jeg sa det. Ok, ny sak. Jeg kan ta en sak. Ja, gjør det, Tore. Dette er en skikkelig glad sak, ja, i motsetning til alt det dystere som foregår i verden, selv om det ikke foregår så mye dystere ting i verden. Hvertfall ikke til å lese denne saken her. Det er mye som går bra også i verden. Ja, det går så bra. Det får vi betalt av staten, er egentlig hemmelige. Vi har en misjon med dette programmet, er at folk ikke skal bli lei seg. Ja. Sånn at vi, dette her burde jeg egentlig ikke si på radio, men vi har fra departementet om at Kulturdepartementet, som da selvfølgelig har snakket med resten av regjeringen og alt det der, ikke sant? Ja. Om at vi skal være med å holde mot oppe blant nordmenn. Men tror du kulturministeren er fullstendig tilbakestående, eller tror du det er en, eller hva er grunnen til at hun hele tiden sier feil? Sier at broen og forbrytelsen er norske serier. Hva tror du er grunnen til at det går så dårlig med henne? Hvorfor er hun helt... Har hun sagt at broen og forbrytelsen er... Ja, det går bra med norsk drama, hadde hun sagt. Ja. Se på, for eksempel på broen og forbrytelsen. Ja, så var det Rattkjelke-gate her, bare for noen få uker tilbake også. Jeg tror den er fullstendig nek, og ikke skjønner noe av norske film. Det kan være. Ta dobbeltsjekk tingene du skal si før du sier det. Men hvis ikke du vet at broen og forbrytelsen ikke er norsk, hvordan vet du da hvordan kulturrådet og alle andre ting fungerer? For å spikke fliser her da, er det ikke noen norske penger i broen? Jo, men det er ikke en norsk dramaserie, det er jo det. Nei, det er det ikke. Du kan ikke gå bra for norsk, men det er vel snakk om at det er blandet med nordisk, at det skal være nordisk noe.
Ja, virker litt tilbakestående, burde skjerpe seg litt. I hvert fall, gladsak. Litt bare skjerpe seg litt. Ja. Hun er toppsjefen i NRK. Hun må jo tåle kritikk. Hun må jo kunne invitere Hvidvei i Dagsrevyen studio og si hva i helvete er du driver med? Ja, men jeg tror ikke... Det er en uavhengig presse, Bjørte. Vi er også en del av uavhengig presse. For det er krenking i så fall vi holder på med, for jeg er også enig at hun må tåle kritikk, men å gå dit og kalle kulturministeren tilbakestående... Litt, ja, ok. Ja, men du har jo bittelitt rann tilbake, Tone. Ja, men det mener jeg er riktig å si. Ja, men igjen, da er det ikke sikkert at vi slår så aller verst ut på den skalaen vi også, altså. Krenkskalaen? Nei, på tilbakestående skalaen. Nei, men jeg aldri... Hvis Toril vil si at vi er tilbakestående, så er hun hjertelig velkommen til å gjøre det, altså. Ja. Sannsynligvis er det det vi sier også. Ja, det tror jeg også. Ja. Vi er uangripelige, dessverre. Ja, sånn er det. Ja, okay. Her er en gladsak fra mitt nabolag, skriver Gaute Sortland. Hei, Gaute. Hei, Sortland. Saken er også referert i Dagbladet i dag, altså komi vitsetegning-avisen Dagbladet, Fakta et bitch og denne saken her, hvor de liker den slags stoff, sier Gaute. Hvor, og det er, kan jeg lese kort fra saken? Les det, Tore. Les så mye du orker, Tore. Ja. Nå skal jeg kose meg å lese. Politiet havnet i swingers party. Ja. Haugesund, kolon. Dette skjer da i Haugesund, det er derfor avisen skriver det. Det er en gammel sak. Den er fra 21. november 2015, så veldig gammel kan den ikke være. Politiet i Haugesund, du tenker på andre swingersparty som du har vært på Haugesund. Ja, det må være det. Her er jo swingersparty. Det er 2 år siden jeg var i swingersparty. Julesvingersparty? Her er det på stablen allerede. Politiet i Haugesund hadde natt til lørdag et oppdrag litt utenom det vanlige. Oppdraget var i utgangspunktet ordinært. Meldingen kom inn til operasjonssentralen og gikk ut på at det var opphisset stemning i en bolig. Da politiet kom frem til adressen nei, jeg tror det var en lesak. Så var det skinkepaisparty. Flaskevåte greier. Var det en opphisset stemning med mange nakne mennesker i boligen? Opphisselen var ikke av en art som politiet tar seg av. Derfor trakk politiet seg rolig tilbake. Ikke ut? Ikke ut, nei. Som det burde stått. Politiets bistand var visst nok heller ikke ønsket. Det tror jeg ikke helt på da, men kanskje som politi, men ikke som mennesker. Men hvor mange nakne var det der? Nei, det står det ingenting om. Det er ikke noe mer rundt det. Men i hvert fall så stiller Reiser Gaute problemstillingen. Hvor ofte tror dere det blir arrangert swingersparty i rolige nabolag i middels små byer i Norge? Det er sannsynligvis mer enn det jeg tror, for jeg tror at det nesten aldri skjer. Hæ? Jeg tror det skjer, skal vi se, hvordan skal vi liksom rangere dette? Jeg tror ja, det skjer... men fra Oslo da, eller tenker du... Ta Haugesund da. Ta Haugesund. Ja. Ja, men hvor mange bor i Haugesund? Jeg vet ikke, var med 50, 60, 70 tusen? Nei, det er ikke så mye. Ikke så... Ok, 40 tusen da. Ja, kanskje noe sånt. Ja, i hvert fall så tror jeg at det er, i byer med 50 tusen eller færre innbyggere, så tror jeg det er et swingersparty hver dag. Åja, sånn ja! Nei, ja, ok. Hvor ofte tror du det er swingersparty i byer med 50 000 eller færre innbyggere, Bert? Jeg tror det er hver helg. Nei, jeg skifter til hver helg. Jeg skifter til hver helg. I byer som er opp mot 50 000 mennesker, så tror du det er et swingersparty i hver helg. Hver helg. Jeg tror også det. Det er 36.538 stykker som bor i Haugesund. Ja, så da blir spørsmålet, er det swingersparty i Haugesund? Ja, for det er litt mindre enn 40.000. Ja, du tror det. Ja, ja. Du nei, vet du hva? Jeg tror at... Nei, ikke hver helg i Haugesund. Nei. Frekvensen tror jeg i Haugesund er... det er 0,6 swingersparty hver helg i Haugesund. Ja, for nå skal jeg komme med... Altså, andre hver helg. Cirka. Dette er mitt forsiktige postulat. Jeg tror at det foregår... Postulat. Jeg tror at i Haugesund så er det, la oss si, 2 swingersgjenger, uavhengig av hverandre. Som ikke kjenner hverandre. Så en gang i måneden da? Nei, du har ikke swingersparty en gang i måneden. Hvor ofte har du det da? Hvis du har en gjeng da? Først har du en gjeng? Hvis du har en gjeng, så tipper jeg at du har det hver tredje måned. Ikke noe ofte. Kanskje hver andre måned. Ja. Så da betyr det at det er cirka 1 swingersparty i måneden i Haugesund. Mm. Så da må jeg egentlig slenge på at det blir litt flere hver helg. Tenk deg bare i en swingersgjeng, bare for å problematisere det litt. La oss si, hvor mange er det i en swingersgjeng? Jeg vet ikke, 12-18. Ok, la oss si det er 12 da. Det er 12 stykker i en swingersgjeng, faste gjengen liksom. Tenk deg å være den som er minst motivert til å ha swingersparty i den gjengen. Nei, du må være 100. Ja, men hvis du er sånn, shit, er det swingersparty nå igjen? Det har jeg glemt. Jeg du er jo på swingersparty. Ja, vi er avhengig av deg, vet du. Det blir ikke noe swingersparty uten deg. Da blir det ekstra. Men det tyngste må jo være hvis at jeg ikke vil, mens dama vil veldig. Men der må du ha streite rammer. Ja, det var streite rammer. For jeg vil si sånn, kan vi ikke bare være hjemme og se på TV i dag? Ja, ja. Altså, Hege Storhaug skal være gjest i Nytt på Nytt. Kan vi ikke heller bare slappe av? Nei, denne skinkepaien skal deles. Ja, ja. Nei, uffa meg. Jeg tror at swingersparty ikke er noen god idé. Jeg tror ikke det er noen god idé. Jeg synes det er en kjempegod idé.
Ja, kunne du tenke deg å være med på Swingerspartiet selv, Tore? Nei, det kunne men jeg ikke. Men det er en god idé. Ja, det er en god idé, fordi jeg tror det er bra for folk å få utløp. Og dette er da noe noen folk tiltrekkes av. Ja. Og da tror jeg det er bra at de har den muligheten at det var forbudt, for eksempel. Tror jeg ikke har vært bra. Nei, at det er forbudt, det synes jeg ikke. Vi skal ikke forby sex, det skal vi ikke gjøre. Nei. Men jeg tror det er problematisk. Det kan bli sjalusifeller, og det er vanskelig. Det kan være vanskelig. Ja, det tror jeg også, ja. Og så har jeg aldri sett deg så fornøyd som etter at naboen gjorde det med deg, så fornøyd har aldri jeg sett deg. Jeg hadde vært redd for sånn at hvis man har for eksempel fått satt bort barna for en helg da, for å arrangere et hjemme hos seg. Unger også oppi dette her. Og så har man da swingersparty hjemme, og så når barna kommer hjem på mandag, så er det sånn, hvorfor henger det tyggesakte greier fra Jokapalmen, eller hva? Nei, Tore. Det er litt slim. Ja, da, vet du hva? Hvorfor er det slim i lekene mine? Hvis det er noe som er tygges... La meg snakke nå. Var det alltid kjellerstuen? La meg snakke. Hvis det er noe som er tyggisaktig som henger fra Jokapalmen, da er du dehydrert, min venn. Ja, men det er jo... Da har du drikket for lite vann hvis det som kommer ut nede til som ikke er urin, er like tjukk som en tyggis, en hubabubba-tyggis, tygg-hubabubba-tyggis. Da må du drikke mer vann. Okay. Ja, men det har jo gått noen dager da. Ja, det stivner jo til. Det har jo gått noen dager. Det har gått mandag. Men det kan dere ikke, altså de fysiske lovene til det vi snakker om. Altså kømmets fysiske lover. Ja, det blir jo ikke stivere. Det henger, hvis du jeg henger... Jeg har sett et annet dynetrekk som har stivnet, men... Ja, men i kontakt med dynen, men det henger, hvis det henger fra en jukapalme, så vil det jo bli, det blir jo våtere, ikke sant? Vet du hvordan sed og jukapalme reagerer med hverandre? Altså, hvorfor vet du det? Ja, det burde jeg visst, men... Jeg tror vi er ferdige med denne praten. Ja, 2-3 tipper at det stivner, i hvert fall. Ja. Men det stivner ikke som en tyggis. Nei, men... etter 2-3 dager hvis det blir hengende. Ikke tyggis. Men det er et utydelig bilde. Ha et bedre bilde på gammelt jokolade du da. Hvorfor ser det ut som det er en melkeflekk på gulvet her, rett ved den jokapalmen? Hvorfor skal du ta bort jokapalmen? For det er rentene, det. Ja, det er rentene. Okay. For det er melkeflekk under jokapalmen. Ja. Pappa, hvorfor er det melkeflekk under jokapalmen? Trenger spart på fredag. Men det skal jeg ikke si, da. Nei, det er nok. Nå stopper vi oss. Fuck that bitch of single party. Ja, ok, greit. Ja, vis i dette koselige radioprogrammet som er her for å skape glede, så skal vi høre Depeche Mode. Dette er Dream On. Dette er radioresepsjonen på NRK P13. Pond the Replay med Rihanna her i RR på NRK P13. Steinar Sagen, Tore Sagen og Bjarte Paul Tjøstheim skal sitte her i en halvtime til, og vi skal ha en runde til med Aktualitetsmagasinet, men vi skal også ha 30 spørsmål, Tore. Ja, det skal vi. Og hva er ordet i dag? Kakao. Ja! Kakao! Sorry, kvem på. Det er et ord sammensatt ka og kao, ja. Ja, kakk og au er det jeg tenkte på egentlig. Okay. Men nei, da, det er nok bare et ord, og jeg vil ikke si ennå hva ordet er. Ok, så det blir spennende. Ja, det blir veldig spennende. Men har du et ord? Har du det i hodet ditt? Nei. Hvorfor ikke? Fordi jeg tenkte egentlig at jeg skulle finne et av postkortene som en av lytterne hadde sendt inn med ord på, men det har jeg glemt å hente, så det får jeg hente under en annen låt eller en pause som jeg kaller det. Skal ikke forberedt deg bedre enn det? For vi snakket innledningsvis om hvor mye jobb det var å forberede 30 spørsmål, men du har ikke gjort noen ting. Poenget, jeg skal lede 30 spørsmål i dag! Poenget var ikke at det ikke er superenkelt å lede 30 spørsmål. Poenget var at du ikke skulle avsløre overfor lyttere og lisensbetalere hvor enkelt det er. Du trenger jo ikke ha høy IQ for å forstå hvor kort tid det tar å forberede til. Ja, jeg mener du skal ikke i hvert fall over 106-107 for å forstå det. Ja, ok. Mener litt av gjennomsnittet, mener jeg. Hvis vi bruker liksom bare, ok, nå har den konkurranse et rette spørsmål, du skal gjette et ord, hvor, altså eneste forberedelsen er, hvor langt det tar å finne. Gruppen spiller jo musikk, du har boket gjester. Nei, det er ikke noen gruppe som spiller musikk her. Ikke her da, men i 20 spørsmål, den litt mindre varianten, så er det jo mye sånn boket gjester, research, ja, så du ringer rundt hele bandet og spør om de har anledning å være med. Ikke band, her trenger vi ikke boket gjester. Nei, så her er det enklere, men vi har jo andre ting å skjøtte da, i tillegg til 30 spørsmål. Skjøtte. Okay. Men det skal bli jævlig moro, jeg skal prøve å finne et postkort etterpå. Er vi liksom fornøyd med å gjenta alt som begynner på P, eller? Ja, det synes jeg. Jeg synes Steinar er sur i dag, får jeg på mail. Nei, jeg er ikke sur, jeg bare begynner å bli litt lei. Ja. Men det vi har jo holdt på i snart 10 år nå, så det er ikke rart at det er noen sånne tendenser til å bli snart lei. Snart 10 år har jeg holdt på med å si, hver gang man sier noe, et eller annet med post, så skal det gjenta. Post.
For det er egentlig bare fordi i jinglen, ene postkassejinglen, nevnes da det ordet tre ganger, og så har vi gjort det. Men, men du skal ikke se bort fra Steinar. Postapokalypse skal nevnes tre ganger. Postapokalypse. Nei, du skal ikke se bort fra at litt av grunnen til at det er såpass vellykket, er for at det da ligger en viss irritasjon hos deg. Ja, det er nettopp det. Ja, det. Og det liker folk å høre på kanskje også. Ja, det kan godt være. Du skal ikke se bort fra at jeg vet det, og det er derfor jeg tar opp dette spørsmålet. Jeg tror noen ganger så tror jeg det blir ordentlig lei. Noen ganger tror jeg det, jeg skjønner når det blir lei på ordentlig, og når du faktisk tar det. Jeg skal si fra når jeg tror det er, når du blir lei på ordentlig, og så skal jeg spørre deg da. Postkasse. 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 Nå er det jo så mange med, så mange lag. Ja, det er så mange lag. Jeg skjønner jo at det er moro å høre på at jeg blir irritert over at dere sier postkasse. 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 Men det er ikke postkasse i dag, heller? Det er ikke postkasse i dag, heller. Det er ikke postkasse i dag, heller. I dag er det Aktualitetsmagasinet, og hvis du er skikkelig kjapp nå, kjære lytter, så rekker du å få med en... Skikkelig kjapp. Skikkelig kjapp, så rekker du å få med en sak til i dagens utgave av Aktualitetsmagasinet. Vi skal høre Sankt Vincent. Dette her er Digital Witness. Radioresepsjon NRK P13. Åja, så disse gratisprogrammene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Cha-cha-cha! Ted skriver til oss i en mail. Hei gutter, VG skriver om Sveriges kong Carl Gustaf som vil forby badekar som et steg mot å redde miljøet. Er dette nok et bevis på at han er en gjøk, eller er han inne på noe? Og det er jo det da han har sagt, forby badekar i Sverige for å han ikke skal fylle badekarrene sine, og da bruke masse energi på å varme opp vann og så videre. Hvorfor mye bruker du når du dusjer da? Jeg bruker mye når jeg dusjer. Altså. Ja, men du bruker jo ikke et badekar. Altså, badekar kan være sånn, jeg setter på badekar selv, men setter på badekar også. Jeg har badekar. Unnskyld. Ja, du bader jo en del også, gjør du ikke det? Ja, men ikke nok. Regger en dog. Joint med sånn pinsett og bare, ja, det er noe ding. Apropos det Big Lebowski. Ja. Men man kan jo sette på vannet, og så går man og lager middag, spiser middag. Og så... Satt på spissen da. Ja, men det som er poenget, altså, du setter det på spissen, men jeg tror jeg og Bjørte vil frem til at man bruker omtrent like mye vann når man dusjer, hvis man tar seg en skikkelig god dusj. Så... Det er en god lang dusj! Ja, jeg dusjet her på halvannet minutt til to minutter. Ja, så jævlig bra, men en annen ting jeg tenker på er jo at veldig ofte når man bader, så må man dusje etterpå for å bli jævlig møkket av badet. I hvert fall synes jeg at jeg blir møkket av badet. Ja, man blir møkket for det er møkk, og du ligger jo og sauser deg selv inn i det møkkete vannet som, altså for å ha vasket kroppen. Ja, så ofte filmen fra liksom badesalt blir hengt ut. Badesalt? Du driver en svingersfyr, du. Nei, det er veldig svingers... Det er liksom bobler, hva heter det, sånne bobler i... Skum? Skum, ja. Skum? Ja, for det, for bare for... For å skjulegge det, Kalle. Ja. Da kan jeg bare si det. Det skal komme folk overraskende inn på badet. Nei, men jeg... Men da blir det en sånne hinne, en film på kroppen som jeg vil dusje om. Ja, en karfilm, så heter det. Ja, ja. Men jeg vil bare si det at jeg trekker tilbake kritikken hvis du bruker badeskum, for det hender jeg bader når jeg bor på hotell, hvis det er badekar tilgjengelig. Mm. Og hvis jeg ikke bruker badeskum, så synes jeg kjønnet mitt ser så forferdelig. Ja, det når det svaier som talg, ikke talg, men alger frem og tilbake. Hårene liksom svaier og duver der. Jeg er jo snart 50, men det blir ikke som kjønnsorganet er 80-90. Jeg må si at jeg er helt enig med deg, Tore, at kjønnet ditt ser helt forferdelig ut når du bader. Kjønnet mitt er så stygt når jeg bader, derfor bruker jeg badeskum hvis jeg bader. Mange kjenner seg nok igjen i det, men han sier videre av kongen i denne saken her at det er viktig å små detaljer kan ha enorm effekt, sier kungen. Og så stiller da journalisten et litt kritisk spørsmål til kongen. Er det vanskelig å være konge og leve miljø- og klimavennlig? Med tanke på reiser, ja. Men på den andre siden så burde det ikke være det. Det burde ikke være det, sier Carl Gustaf. Men han bor jo, altså han har jo et slott som han sannsynligvis driver varmer opp. Det er jo ikke sånn at han driver og skrur av lys i alle rom han ikke er og sånn. Nei, han er jo konge da. Ja, men, sånn er det som Gunnhild Stordalen. Det er litt sånn, er det hyklersk å være konge og si at folk ikke skal få bade fordi du skal spare miljøet, når han tross alt bor i et 20 000 kvadratmeter stort hus som han driver varmere opp og holder på med. Ja. Men hvis det er jo ingen andre som har sagt det, men hvis han kommer på den ideen, slutt med badekar, og om det kommer fra kongen, eller fra såkalt Jørgen Hattemaker, ja, så spiller jo ikke det noen rolle hvis det er en god idé. Men jeg synes alltid det er litt hyggelig. Jeg skjønner hva du mener. Ja, jeg skjønner, ja.
Men det er ingen... Kanskje det er på tide å bytte ut hattemaker som lekmannsyrke? Ja, at det er rørlegger eller noe sånt. Ja, Jørgen Rørlegger. Nei, men jeg synes jo, altså man har jo bestemt at man skal ha dette monarkiet på en eller annen måte. Det er jo politisk vedtatt. Altså, ikke utgangspunktet, men det kan i hvert fall velte det. Og det er ganske stor flertall i folket for å beholde det. Ja, ikke sant? Men jeg synes jo det er en annen ting som jeg, når jeg tenker på klima, så tenker jeg stort sett på ting som ikke kan gjøres miljøvennlig, sånn som varme opp vann for eksempel. Det kan man gjøre miljøvennlig hvis man får rene energikilder. Ja. Men sånn som for eksempel spiser kjøtt og sånne ting, det er vanskeligere å gjøre rent. Ja, ja, ja. Man kan fremstille kjøtt på laboratorier da. Ja, kan, det, men, men han sier her da, kongen, for han er journalisten, han gir seg ikke han da, han er jævla pågående. Han sier, ja, har kongen mange biler for eksempel, spør journalisten for å få litt sånn, sette, være litt kritisk da. Hva smerer det for kongen? Jeg bruker bare en om gangen. Det er godt argumentert. Det er et kjempegodt argument, ja. Ja, fordi hvis han hadde solgt alle bilene, så hadde de antagelig blir brukt samtidig alle sammen. Ja, det er, ja, sant, man burde egentlig, altså kongen i de forskjellige landene burde egentlig kjøpe opp bilparkene. I det, ja, i det landet, så man bare bruker den en omgangen. Ja, men kan jeg komme med et litt sånn miljøvennlig tips i forhold til badekar og sånn, og det er å ikke fylle opp badekar og så gå ned og lage seg middag, men det å sette seg oppi med en gang... Trekke pølser i badekar. Nei, men sette seg oppi badekar med en gang, for det som ofte skjer er jo at du fyller badekar såpass høyt opp, og når du da setter, senker legemet ditt nedi, så viser det seg at du har egentlig tappet i alt for mye. Da har du svært legemass. Ja, det er ikke sånn, lite, for å si det sånn. Sånn er verdens, verdens tjukkeste mann og sånn, ikke sant? De som er veldig sånn deiete, de trenger jo ikke mer enn en halvannen liter vann. Nei, det du gjør, det er ikke sant, Steiner. Du trenger, ja, kanskje oppi to liter da. Halvannen til to liter. Sånn sett er det bedre å bade, jo tjukkere du er. Jo tjukkere du er, jo mer miljøvennlig er du å bade. I badekar. I badekar, og i havet. Ja, men havet varmer du ikke opp. Nei, men du kan bruke tidevannskraft, hvis en tjukk fyr hopper ut i vannet, så vil det stige. Ja, men du bruker ikke energi på... Altså, nei, da skaper du energi, faktisk. Du skaper energi. Du skaper bølger, altså tsunami. Ja, bølgekraft, tidevannskraft. Kom opp igjen, tjukken, jeg går ned igjen nå. Vi lærte jo om tidevannskraft i O-fagen, men jeg synes det lar vente på seg. Jeg synes det lar vente på seg. Ja, vet du hva? Det lar vente på seg. Og det får bli siste ord i dagens Aktualitetsmagasin. Vi skal straks ha 30 spørsmål. Veldig bra, tusen hjertelig takk for alle e-poster. Fuck. Vi skal til Magnus Beckmann, eller Magnus Beckmann, som han sannsynligvis heter. Dette er Keep on Playing Nice, og snart 30 spørsmål. Radioresepsjon. NRK P13. Er det større enn en fyrstikkeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres, kan det ha for fortidlig til hagested? 30! Spørsmål og studio. K88! Tore! Hjertelig velkommen til 30 spørsmål her i radioresepsjonen. Hjertelig velkommen til deg, Bjørte. Tusen takk, Tore. Hjertelig velkommen til deg, Steinar. Hjertelig velkommen til deg, Steinar. Og hjertelig velkommen til mitt fantastiske... Publikum! Det er så hyggelig at dere er her i dag. Dere kan bare trekke ut på gangen, eller hvor dere sier noe. Nei. Skal du ikke ønske velkommen til bandet som ikke spiller? Jo, hjertelig velkommen til bandet som ikke spiller her i dag, men som har spilt inn noe på forhånd. Som har spilt inn noe på forhånd. Ja... Jeg kom inn. Jeg hadde egentlig tenkt til å ta... Vi klarer! Jeg hadde egentlig tenkt til å ta en innsendelse fra Dundranes & Co. De har sendt et postkort, postkort, men så skjønte jeg at Steiner hadde lest dette tidligere, det var ikke jeg klar over. Men ja, det er i hvert fall så innmari fin skrift, så jeg synes, ja, samme av det. Jeg får bare finne på et ord i stedet, da. Og ordet jeg har tenkt til å finne på i dag er... Kusehår. Ja, det kommer jeg på nå, faktisk. Kusehår. Kusehår. Ja, jeg beklager. Jeg angrer på det nå. Ja, jeg lar det være. Vi lar det være. Ok, da kan dere komme inn! Da kan dere komme inn! Hva er dette for noe?
Da kan dere komme inn. Dere har tatt på dere P13-luer med sånn kondom. Helt klissnytt merch. Ja, det fikk da Stig Holmer nå, kjent fra Revolver-magasinet og redaksjonssjef her i... Ja, så utrolig gøy. Hva slags ord er det? Eller hva slags rike er det? Det er det organiske rike, er det noe som heter det? Ja, altså sånn timian. Samme rike som timian, ja. Ja, sånn, da er det planterike da, planterike. Nei, det er ikke planterike, det er dyrerike. Å, dyrerike, ja. Oh, ja. Er det ikke det? Ja, for det handler om oss mennesker. Ja, det handler om oss mennesker, ja, så det er en menneske, en fyr. Ja, det er ikke en fyr, er faktisk. Er det en kroppsdel? Ja, publikum ler ikke, de ler ikke, men de klapper litt. Ja. Ja, riktig, ja. De ler ikke, men det er en kroppsdel som ikke er ekte. Nei da, det er ikke en kroppsdel, men de klapper litt likevel. Nei, men det er ikke noe vi... stille morsomme spørsmål som gjør at det ordet blir satt. Kan jeg ta stappen opp i rattet og ta og kose meg med det natta lang? Nei, det kan du, du kan jo det, men det er vanskelig. Det er det ikke rart å liksom, hvis du skal til Valdres, så ta Valdres-ekspressen og bare ha det med deg og legge det i setet ved siden av deg når du kjører oppover? Publikum synes det er kjempeartig. Hadde folk reagert da, liksom? Ikke så veldig, faktisk. Men er det mindre enn en fyrstikkeske? Det kommer veldig an på. Men kan du blåse den opp? Nei, kan ikke blåse den opp. Er den liten og kan bli større? Hvis du pakker det ordentlig tett sammen, så kan du antageligvis få det opp i en fyrstikkeske. Nei! Er det noe som er gjennomsiktig? Nei, det er ikke gennemsiktig. Men er det hudaktig? Du kan ikke ha jordbærsmak og få det litt sånn frekt og morsomt. Publikum synes det er kjempeartig. Er det hudaktig? Sånn. Ja, nå klapper publikum. Er det en slags ekstra hud? Nei, publikum er lei seg. Men er det pels? Er det pelsaktig? Publikum er klapper og gir! Gjør det, er det pelsaktig? Er det skinn? Ja. Men ikke, mer pels enn skinn, altså? Ikke, nei, det er mindre pels enn skinn. Det er mindre pels enn skinn, ja. Det er sånn skinn. Så, men er det også, har vi menn det? Menn har det ikke. Men noen dyr kvinner har det. Kvinner har det. Kvinner. Ja, er det bever? Nei, men publikum klapper og ler. Men er pels med i ordet? Nei, det er ikke det. Men skal vi til de nedre, indre... Nei, til skal vi til de underbokserike? Ja. Det skal vi, publikum er kjempefornøyd. De tror roast beef! Ikke roast beef. Ikke si Tore til meg når han sier roast beef. Eller Tore til han da, når jeg sier roast beef. Men er det et ord på kvinnens blomst, liksom? Det er et ord på kvinnens blomst. Publikum klapper og ler, synes jeg er kjempefornøyd. Ok. Ja, okay. Det er et ord sammensatt av to, for øvrig. Oh ja, okay. Det pleier man egentlig å si i starten. Smågnager. Hva sa du? Smågnager. Ikke smågnager, men det er i smågnagerike, for å si det på den måten. Oh, mus med jordet? Nei, men nærme. Råtte? Nei, ikke råtte. Men du sa gnager, så bever ikke med jordet? Bever ikke med jordet. Men gnager? Det er et bilde, ikke sant? Det er ikke bilde. Det er et lite dyr som representerer kvinnens. Nei, ikke dyr. Ikke dyr som representerer kvinnens. Men, så, okay. Det er over dyret, for å si det på den måten. Okay. Horn? Nei. Er det horn over dyret? Nei, jeg vet ikke hva. Hva som er over dyret? Hva mener du med det? Hva mener du med det? At det er altså, over dyr i rang, eller? Nei, ikke over dyr i rang. Over dyr i fysisk. Altså, hva er det som henger over dyret? Hva henger over dyret? Henger over dyret? Ja, bjelleraktig. Er det bjeller som henger over dyret? Nå er du ute og kjører. Ja, men du skjønner jo ikke du heller. Nei, jeg sier ikke bjeller og bruker et spørsmål på det. Det gjør jeg ikke. Okay. Hvor spørsmål er det, forresten? Det er 6 spørsmål igjen. Er det... Morsommere spørsmål. Men Silje Biermann vil aldri... Silje Biermann er mye bedre enn oss. Silje Biermann har det. Ja. Oh, ja, ok. Eller, tror jeg da. Det er ikke sikkert faktisk, det vet man ikke. Det er ikke pubeshår. Jo, det er det! Men det heter... På kvinner heter det... Det heter pubeshår? Nei, det heter ikke pubeshår. Ordet jeg er ute etter er... Musehår. Nei, nesten! Med håret med jordet! Ja! Og nesten muse! Ikke F-hår. Ikke F-hår! Nei. Crescendo altså, vulvahåret. Nei, nesten muse, sier jeg jo. Nesten muse, sier jeg jo. Muse. Nesten muse, hva er det? Muse. Flaggemus. Nei, muse. Hår har du sagt, hår er jo ja, hår men, ikke musehår, men kusehår. Ja, jeg klarte det. Ja, jeg klarte det. Actor Age, jeg og meg Actor Age. Ja! Jeg angrer på alt jeg har gjort. Jeg angrer på alt jeg har vært med på. Store, vet du hva? Vi kan ikke alltid ha sånne ord. Nei, jeg synes det var for grovt ord. Jeg synes det var for grovt ord. Ja, fysø. Det er heller ikke lov, Bjørte, bare si det. Nå arresterer jeg Tore litt her for å velge det ordet der. Og Bjørte, du kan heller ikke bli så glad for å gjette det ordet. Men det er konkurranseinstinktet mitt som er så sterkt. Med den P13 lua på, det kan du ikke. Jeg skal ta bilder av deg og legge det ut på Facebook-siden vår. Ja, det må du gjøre. Og denne lua går til en som har sendt inn en aktualitet i dag, og den går til... Skal vi se. Skal jeg finne ut hvem det... Ja.
Vi skal spille en låt så lenge da, så ja, vi spiller, ja, vi finner ut da. Ja. Gratulerer, Bjørte. Tusen takk. Ja. Jeg angrer på alt. Radioresepsjon NRK P13. Det var Vant med Parking Lot her i Radioresepsjonen på NRK P13. Vi nærmer oss slutten, og det er Jan Sigurd Grønvold som stikker av med Chris nytt P13-merch her i denne sendingen. P13-lue i sikkert noe akryl, lakryl, ullstoff. Ja. Akryl, er det riktig? Akryl er en sånn... Lekkerol skal det vel være? Ja, det er det jeg lurer på. Det er akryl, jeg tipper det er akryl i det, sånn som jeg kjenner akryl. Så som adressen så skal du få en lue i posten, Jan Sigurd. Lue i posten. Ja. Takk for at du hørte på Radioresepsjonen i dag, og beklager til alle dere litt sarte sjeler, både for dette ordet i tredje spørsmål, og for alt vi har snakket om jokapalmer og tygges som henger, ja, og melkeflekker. Vi skal helt ærlig, jeg angrer på mellom 15-20% av alt jeg har sagt i sendingen i dag. Jeg også angrer på 15-20% av alt det du har sagt i denne sendingen. Jeg ber til min fader i himmelen at min mor ikke hørte på i dag. Det hører du noe ofte på? Ikke så ofte. Heldigvis. Dessverre. Thank God. Skal ikke noen knipses? Nei, nå... Jo, det skal. Du får tatt deg knipses, Steiner, da. Knips hva, da? Knipses, jeg har forstått. Jeg knakket. Fuck av meg! Ja, det var vondt det der, da. Jo, au, au, au! Ai, det virker som du ljuger. Ja, det virker som du ljuger, ja. Vi skal til det lille oss, Susra Gård, alle mann. Ha en fantastisk onsdag. Ha det. P13. Dette er P13. Dette er NRK P13. Radioresepsjonen P13. Radioresepsjon NRK P13.